Velkommen til Reformert tro og tanke. En politisk ukorrekt, men en bibelsk korrekt podcast. Mitt navn Kenneth Rosenblad. Jeg 46 år, gift og har to barn. Jeg ble frelst da jeg var 21 år gammel og i dag pastor i Bibelkirken Vestfold. Det lov å stille spørsmålstegn ved teologi? Det lov til å stille spørsmålstegn ved en teologi som mange kanskje oppfatter som en etablert lære som fastsatt og vedtatt av flertallet? Ja, vi kan gjøre det. Og vi skal våge å gjøre det her nå, selv om det for mange kan vekkes følelsesmessige reaksjoner. For det rokker ved noe man kanskje trodde var en sikker grunn. Jeg skal snakke om tidshusholdningslæren. For mange kjent som dispensasjonalismen. Også kjent som, eller for noen karikert som, left behind-teologien. I tre episoder fremover skal vi våge å stille spørsmålstegn ved denne læren. Det en bibelsk lære, eller det en ny lære som oppstod i 1830-årene, rundt de tider da mange av de andre kontroversielle kirkesamfunnene oppstod, og som dannet nye læresetninger. Jeg ble som nevnt frelst da jeg var 21 år gammel. Jeg ble frelst i en pinsemenighet, og jeg ble raskt presentert for dispensasjonalismen. Det ble presentert som en etablert sannhet som de aller fleste sunne kristne holdt seg til. Det var visst ikke behov for å stille spørsmålstegn ved denne etablerte sannheten, da det ikke fantes noen andre reelle alternativer. Så hvorfor kaste bort tid på å studere noe som nesten ingen andre tror på? Og sånn gikk årene for meg. En dag for noen år siden hørte jeg på en forkynner som sa at det pre-trib rapture, altså opprykkelse før trengselstiden, ikke fantes i Bibelen. Og med det utsagnet så påstod han at det ikke var en bibelsk lære. Jeg syntes det var en merkelig påstand. Men hva med alle disse bøkene som skrevet om antikrist, trengselstid, opprykkelse og endetid? Hadde han ikke lest disse? Var han ikke klar over at det var flertallet som hadde dette synet? Og man hadde vel i alle fall ikke laget tre Hollywood-filmer om det, hvis ikke det var en bibelsk lære. Nei, så dette ville jeg motbevise. Jeg tenkte at det ville være en enkel sak å finne en bibelsk grunnlag for en så elementær lære, som tilsynelatende var så etablert blant flertallet av de sunne kristne. Så jeg begynte å lete ved å lese gjennom hele Bibelen, Nytestamentet flere ganger, og jeg klarte ikke å finne det. Kanskje det var litt som med treenighetslæren, at man ikke finner det på en spesiell plass, men at man må se summen av Guds ord for å finne det. Men den læren var umulig å finne uten å først lese flere antagelser inn i skriften, og det var jeg ikke så komfortabel med. Så jeg ble litt satt ut over at jeg i flere år hadde gått og hatt en overbevisning på noe som faktisk ikke står i Bibelen. Bare fordi jeg så opp til de som lærte meg den. Og dermed så jeg ikke noen grunn den gangen til å stille spørsmålstegn ved dette. Med den opplevelsen så var det på tide å lese Bibelen og ta det som sto der for å være det som sto der. Fremfor å lese ting inn i teksten som jeg ikke hadde grunnlag for. Jeg kjenner flere eks-dispensasjonalister som i likhet med meg ikke var klar over de store og til dels alvorlige problemene ved denne læren. For det ble rett og slett ikke pratet om. Så derfor så våger vi altså nå å stille disse spørsmålene i denne lille miniserien. Vi skal nå kort se på om det hold for denne læren i kirkehistorien. Neste gang så handler det om den sentrale forskjellen mellom reformert teologi og dispensasjonalisme. Før vi i den siste episoden vil se på Jesus, oppfyllelsen av Abrahamsløftene. Jeg vil oppfordre alle til selv å slå opp og sjekke om det jeg sier stemmer. Og ikke bare holde fast på denne læren fordi din favorittforkynner, som kanskje har studert Bibelen i 38 år, tror på det. Så slå gjerne opp
og studer påstandene mine. Nå vil jeg på videoene skrive ned flere av bibelreferansene fremfor å si dem. Så om du bare hører dette på lydfil, så vet du at du går glipp av noe. Test om det jeg sier er riktig. Følg med på om jeg forholder meg til de hermeneutiske prinsippene på samme måte som Paulus gjorde. Jeg ønsker at sannheten skal være det som kommer frem. Frelseslæren er relativt lik i både den reformerte og dispensasjonalistiske læren. Så det er altså ikke et frelsesspørsmål. Det handler mer om hvordan vi ser på Bibelen som helhet. At vi faktisk skal bruke Nytestamentet til å tolke og forstå Gamletestamentet. Dispensasjonalismen er mindre komfortable med å gjøre det. Og nettopp den mangelen vil gi en drastisk begrenset forståelse av det store bildet i Bibelen. Vi må huske på at mye av Gamletestamentet var en skygge av det som skulle komme. At tabernaklet, helligdommen, loven og profetene var bare et avbilde. En skygge av de goder som skulle komme. Ikke tingenes virkelige skikkelse. At Jesus begynte fra Moses og fra alle profetene og forklarte for dem i alle skriftene det som er skrevet om ham. Som han sa, for hvis dere trodde Moses, så hadde dere trodd meg. For det er meg han har skrevet om. Jeg synes at dette er tydelig. Om vi ikke leser Gamletestamentet i lys av Nytestamentet, så bommer vi raskt på hensikten. Og vi må selvfølgelig lese Nytestamentet i lys av Gamletestamentet. Den beste fortolkeren av det gamle testamentet er den hellige ånd som taler i det nye. Det er nå ikke bare de reformerte kirker som avviser dispensasjonalismen, men så å si alle de protestantiske evangeliske kirkene som har sine røtter i reformasjonen, de heller mer mot en paktsteologisk lære. Min første påstand er at dispensasjonalismen er en ny lære, som oppstod i første halvdel av 1800-tallet, formulert av engelskmannen John Nelson Darby. Og den læren har overhovedet ikke noen forankring i kirkehistorien. Ingen forankring i det hele tatt. Her kommer det ofte to forskjellige reaksjoner fra dispensasjonalister. Det er de som er enige i min påstand, og så er det de som er uenige. La oss først se på de som er uenige. De som sier at denne teologien ikke er en ny lære, og at man absolutt finner den i kirkehistorien. Og hva viser de da til? Jo, de viser til alle i kirkehistorien som holder til det vi kaller for historisk premil. Altså de som tror at Jesus vil komme tilbake før et fysisk tusenårsrike på jorden. Alle dispensasjonalister er uten unntak premil. Men langt ifra alle premil er dispensasjonalister. Om man ikke er klar over det, så kan det være misvisende lett å tenke at de kirkefedrene var dispensasjonalister. Men dispensasjonalisme omfatter så mye mer, selv om den inneholder premil. Men man finner ikke noe som helst antydning til at disse premil-kirkefedrene var i nærheten av å holde på en så omfattende lære som det dispensasjonalismen er. Og man finner heller ingenting av denne pre-trib rapture i kirkehistorien. Altså opprykkelse før trengselstiden som jeg innledet med, og som vi finner i Left Behind-filmene. Det i seg selv mener jeg burde holde. At når vi ikke finner det verken i Bibelen, og ei heller i kirkehistorien, så finner ikke jeg noe grunnlag for selv å holde på en slik lære. Denne læren er altså ikke fundamentert i Bibelen, ved naturlig lesning. Og den er ikke kirkehistorisk forankret. Men om du googler Dispensationalism in Church History eller Dispensationalism in Church Fathers, så vil du se at noen har prøvd å bevise at det finnes spor av den i kirkehistorien. Du vil da se at noen av kirkefedrene kanskje har skrevet ordet dispensasjon, for å vise til at Gud har virket forskjellig i forskjellige tidshusholdninger. Men da får vi et problem hvis vi begrenser definisjonen av denne omfattende læren til å bare handle om de forskjellige dispensasjoner i Bibelen.
For det tror jeg ikke det noen kristne som uenige om. Altså at Gud har virket forskjellig I forskjellige mennesker gjennom forskjellige tider på forskjellige måter. Den læren finner man da selvfølgelig I kirkehistorien, siden vi alle enige I den. Så det forteller oss egentlig ingenting. Det blir som om pinsevennene skulle ha definert seg selv som at vi de som tror på den hellige ånd. Noe som en definisjon som vi alle holder fast på, og derfor ikke unik for pinsevennene. Å tro på dispensasjoner slik vi finner det hos kirkefedrene, altså ikke unik for den dispensasjonalistiske læren, og derfor ikke holdbart som et argument. Tilsvarende også med de som var historisk premil. Vi finner at noen av de som forsøker å forsvare den læren på internett, tar noen kirkefedre, slik som Justin Martyr, som levde I år 110-165 etter Kristus, og sier, se her, han trodde på tusenårsriket, og nevner dispensasjoner, ergo, han var en dispensasjonalist. Men det blir dessverre da et uærlig argument, ettersom Justin Martyr, som var en hedning, skrev et brev til jøden Tryfo om at Kristus Israel, og at vi, menigheten, det sanne Israel. Og det dermed en direkte motsetning til selve definisjonen til dispensasjonalisme. Charles C. Ryrie, en av dispensasjonalismens største forkjempere, sa at skille mellom menigheten og det naturlige Israel selve hoveddefinisjonen på dispensasjonalisme. Og han sa også at den læren helt klart finnes hos kirkefedrene, uten at han ga noen klar referanse. Dessverre det ikke alle som har anledning til å sjekke opp slike påstander, og det dermed lett å omfavne det. Men jeg har her en fotokopi av en studie fra Dallas Theological Seminary, skolen som selve flaggskipet til dispensasjonalister. De selv sjekket opp påstandene til Ryrie, for å forsvare sin egen lære og læremester. Altså med den hensikt å bevise påstandene til Ryrie. Men de måtte konkludere med at Ryrie og dispensasjonalismen ikke har dekning for en slik påstand. De lette og de lette, men de fant ikke læren av dispensasjonalisme I kirkehistorien. Derimot så lærte flere av kirkefedrene at den sanne menighet det sanne Israel, Jesus Kristus. Så har vi den andre leiren av dispensasjonalister, de som faktisk erkjenner at læren oppstod rundt 1830-tallet, og som enige I at man ikke finner den I kirkehistorien. Det godt å erkjenne realitetene slik de Men det bekymringsverdig at de fortsatt holder fast på den læren, til tross for dette. Noen av de forklarer at grunnen til at man ikke finner dispensasjonalisme I kirkehistorien, fordi den var så universelt akseptert at det ikke var nødvendig å skrive noe om den. Og noen sier at dispensasjonalistene ble så forfulgt I det første århundret at de ikke fikk skrevet det ned eller fikk frem læren. Noe som bare udokumenterte påstander og teorier for å forklare det totale fraværet av denne læren. Men det argumentet som kanskje mest vesentlig blant de som erkjenner at dispensasjonalismen en ny lære, at det ikke har noe å si. De sier at det uvesentlig når den oppstod, og at det uvesentlig at den ikke har en kirkehistorisk forankring. Fordi det eneste som betyr noe at den bibelsk. Altså at siden de mener at de finner denne læren I Bibelen, så det ingenting å si om hvorvidt den ny eller uten kirkehistorisk forankring. La meg si at jeg grunnleggende enig I det. Det Bibelen som vår rettesnor, og det som skal være opphavet til våre læresetninger. Ikke noe annet. Men det allikevel høyst problematisk å totalt avskrive kirkehistorien. Og det at vi kan dokumentere at dispensasjonalismen en ny lære. Det veldig problematisk av flere grunner. Det betyr
at vi fremover må være veldig åpne for at det fortsatt kan komme enda flere nye og omfattende lærer. Det betyr at vi kanskje ikke burde være så kritisk til de andre nye kirkesamfunnene som også oppstod etter 1830, og som for så vidt innehar en relativt lik endetidslære som John Nelson Darby innførte. Vi bør altså være veldig åpne for andre nye og omfattende læresetninger som kan komme, og som forringer evangeliet om Jesus som oppfyllelsen av løftene. Det synes jeg veldig problematisk. Men kanskje det verste med denne tankegangen at det degraderer den hellige ånds tjeneste og virke, slik det åpenbart i skriften. Der står det at den hellige ånd, sannhetens ånd, skal vitne om Jesus. At han skal lære oss alle ting og minne oss om alt det som Jesus har sagt oss. At for oss har Gud åpenbart det ved sin ånd. For ånden utforsker alle ting, også dybdene i Gud. Men da, i relasjon til denne nye læren, så vil det bety at den hellige ånd ikke utførte denne oppgaven til det fulle, før da nærmere 1800 år senere. Det var altså først da John Nelson Darby kom på banen og leste i Bibelen, at han fikk den rette åpenbaringen. Det vil si at det var altså mange som tok skammelig feil i en så altomfattende lære i hele 1800 år før Darby. Det vil si at troskjemper, som de tidligere kirkefedrene, som for eksempel Irenaeus, som var en disippel av Polycarp, som igjen var en disippel av apostelen Johannes, det vil si at han var på villspor. Det vil si at Augustin, kanskje kirkehistoriens mest innflytelsesrike teolog, tok feil. Reformatorene, Luther, Calvin, Knox, Tyndale, ja, de må også alle ha tatt feil. Også andre vi ser opp til, Spurgeon, Whitfield, Jonathan Edwards, John Bunyan og mange, mange flere. Det ligger da en automatikk i at om de hadde sitt virke før 1830, så må de ha tatt feil. De fleste dispensasjonalister dessverre ikke klar over at dette en ny lære. Ingen har hatt denne læren før John Nelson Darby kom med den i 1830. Og det skal sies at hans etterfølgere har vært veldig effektive i å skrive masse bøker om temaet. Man kan neppe gå inn i en kristen bokhandel i dag, eller forlag, uten å møte på denne læren. Men det på mange måter forståelig. Det dette som selger. Det en endetidslære av fiksjon som fenger og spennende. Og det kanskje også noe tiltrekkende ved det. Å høre at vi kristne skal få unngå å måtte gå gjennom trengselstiden. Dessverre så det en stor konsekvens av dette. At en slik lære påvirker i stor grad hvordan vi investerer i vår hverdag. I samfunnet, i livene våre, utdannelse, miljø og så videre. Mange fristes dessverre til å leve adskilt fra verden og vente på opprykkelsen. Men vi må altså da konkludere med at de alle tok feil før 1830. Hvordan de oppfattet endetiden, Abrahams løftenes oppfyllelse i Jesus, opprykkelsen, relasjonen mellom menigheten og Israel, og så videre. Ja, de tok feil i flere ting, kirkefedrene. Det ikke det at vi ikke tar feil eller kan ta feil om forskjellige ting i dag også. Men dette handler ikke om en mindre isolert lære hvor vi kan ta litt feil. Det snakk om en omfattende og betydelig forskjellig lære. Og det handler ikke bare om endetid, som mange feilaktig tror. Det handler om hvordan vi ser på og forstår skriftene, som gir store konsekvenser for hvordan vi tolker Guds ord. For meg det høyst problematisk å bare skulle omfavne noe som ingen så før 1830. Spesielt også siden vi ikke finner det i Bibelen, med en naturlig lesning. Men som sagt, så jeg grunnleggende enig i at kirkehistorien ikke skal være et argument for vår teologi. Det det Bibelen som skal være. Vi skal i de neste undervisningene gå til skriften og se på hovedproblemet med denne læren. Hvordan den går imot en naturlig lesing av Bibelen.
Guds fred.